Jeg er på god vei inn på 80-tallet. Du tok med deg humoren videre. En låt som jeg har veldig sans for, en låt hvor du omfavner Bergen, Bergen, Bergen. Kan du gjøre den? Om jeg kan gjøre det? Ja. Kan ikke du gjøre den da? Du er, jeg sitter nå og venter på når er du skal være meg. Ja. Jeg får prøve. Det din dag. Tusen hjertelig at du endelig vet gjort av deg, at du ville, at du grønne, og det. Tusen takk, det er for mye, jeg er ikke verdig i dette, altså. Gud, bedre for en gjeng som er samlet her, altså. Jeg holder det så tett inntil hjertet mitt at jeg blant tror det kan briste. Det er slik det er, og jeg har skrevet en bitte liten visen, det er ikke pen, jeg kan gjøre den. Det vil du høre den? Jeg kan synge den hvis du vil. Du får bære over med meg, altså. Jeg kommer lov, tusen takk. Det er en bitte liten hylle til Bergen, og den byen er så pen at jeg bare kan si det på denne måten, og her kommer lov. 7 timer med tog, eller 3 kvarter med fly. Så er du i Bergen, en fuktig drøm av en by. Tiden står stille, alt er som det var. Regnet står vandret som strengene på min gitar. Å, Bergen, Bergen, Norges største gren. Uansett hvor du kommer fra, får du motbakke hjem igjen. Åh, Bergen, Bergen, verdens minste verdensdel. Bergen, for meg er du ikke en by, du er en tilstand i min sjel. Tusen takk. Må jeg gå nå, eller? Nei, nå skal du i hvert fall bli. Takk, ja.